Skal vi ta sjansen på å begynne? Ja, det blir nikka. Da gjør jeg det, rett og slett. Ok, da sier jeg velkommen alle som er med til lansering av portal for økologiske grunnkart. Jeg er klar over at det ikke nødvendigvis er overskrift som gjør at alle i Norge hopper i stolen, men det er en god del som gjør det, heldigvis, fordi dette er en veldig stor dag. Og det er en stor dag for miljøforvaltningen. Dette er viktig, og det er viktig for naturen vår. Naturen er jo selve livsgrunnlaget. Den gir oss alt fra mat til medisin, til pollinering, til opplevelser, til flaumdemping. Den tar opp CO2. Hvis det står dårlig til med naturen, så kan den rett og slett ikke levere de tjenestene som vi mennesker trenger, det livsgrunnlaget som vi trenger. Og dessuten så har selvsagt naturen en egenverdi i seg selv. Vi snakker jo ofte om trua natur, og det er viktig å ta vare på. Men det er også viktig å ta vare på den, hva skal vi si, den vanlige naturen, hverdagsnaturen, som er trua den også av bit på bit nedbygging, trua av summen av påvirkning. Og jeg tror at skal vi klare det, så vil kunnskap være helt avgjørende. I dag så får vi presentert en portal for økologiske grunnkart. Samtidig så kommer vi til å få større innsikt i arbeidet med, og det store arbeidet med å lage et økologisk grunnkart for Norge. Det er en stor og viktig oppgave som allerede er gjennomført. Portalen den samler og gjør tilgjengelig kunnskap om natur som vi trenger, ikke minst som politikere trenger, når en skal ta stilling til inngrep, til veibygging, til næringsvirksomhet eller til vern. Det er kanskje ikke alle som tenker på Nordfjordeid, der jeg kommer fra, når en snakker om norsk natur. Men min kommune, Stad kommune, er faktisk en oase for biologisk mangfold. Jeg har tjuvstartet litt og testet portalen for det økologiske grunnkort. Og et enkelt søk på min heimstad Nordfjordeid gjør at en finner både edelløvskog, en finner kystlynghei i kommunen med svært høy verdi. Dette er viktige kulturlandskap, og det er viktige leveområder for naturmangfoldet. I tillegg så finner vi i min kommune hovedgyteområdet for sild ute i havgapet, viktige gyteområder for torsk, sei, hyse. Og ser vi nøyere etter, så ser vi at en av grunnene til det er de store tareskogene som gir fruktbare gyte- og oppvekstområde. Og ikke minst så ser en da at Nordfjord er en nasjonal laksefjord som skal bidra til å sikre villaksen for fremtiden. Vi finner viktige innløp til viktige elver, slik som Eidselva, og vi kan se at den er en del av verneplanområdet for Håndalsvassdraget. Det betyr at den er sikker mot videre kraftutbygging for å ta vare på natur og friluftsliv. Det er jo informasjon som selvsagt er veldig interessant for meg som kommer derfra og kjenner til disse plassene. Men nå er all den informasjonen altså fritt og tilgjengelig der ute. Ikke bare for de som er interessert, men for de som virkelig trenger den. De som skal ta stilling til, blant annet vernespørsmål, utbyggingsspørsmål og slike saker der vi må vite hva vi gjør. Det vil gi kommuner og andre et viktig grunnlag for å se naturareal i sammenheng, og hindre at vi bygger ned sårbar natur bit for bit. I alle fall hvis det er politisk vilje til det, og det håper og tror jeg at det er. Det økologiske grunnkartet er en samling av ulike kartlag, som gir kunnskap om hvor naturtyper, arter og landskapstyper finnes i dette landet. I tillegg til ny kartlegging og innhenting av kunnskap, så var det nødvendig med bedre samordning av det som allerede var tilgjengelig. Så det er også en del av det her. Miljødirektoratet har ledet og koordinert arbeidet. Det har blitt utviklet en ny metodikk for kartlegging av natur etter Artsdatabanken sitt system, Natur i Norge. Kartleggingen den har skjedd på en mer ensartet måte. Det er bra. Og hvite flekker på kartet skal også nå kartlegges. Og det har blitt. Det som er prioritert er naturtyper på land som enten er trua, nær trua eller har en viktig oppgave i et økosystem i områder med stort utbyggingspress.
Kunnskapsinnhentinga den var målretta for å unngå at de bygger ned verdifull natur eller mister den på andre måter. Innen utgangen av det året her, så har Miljødirektoratet kartlagt mer natur enn de samla bebygde arealer i Norge. Det høres jo veldig mye ut, men vi får legge til at det er en ganske liten del av Norge som er bebygd, nærmere bestemt 1,8%. Men vi er et stort land, så det er også mye areal. Det er ikke nok å bare samle ny kunnskap. Vi må også sammenstille den og gjøre den tilgjengelig på en lett måte. Viktige data om norsk natur som finnes i miljøforvaltningen, vitenskapsmiljø og ulike sektorer er sammenstilt og gjort tilgjengelige nå. I tillegg til data om hvor vi finner natur, så kan jo andre typer data si noe om hvorfor vi finner akkurat den naturen der vi finner den. Og det bidrar til at vi ikke trår feil når vi skal drive forvaltning. Derfor så ble det nedsatt en direktoratsgruppe som var leder av Miljødirektoratet med etater på tvers av sektorer. Og hensikten med det var å sørge for et godt samarbeid på tvers for å gjøre kunnskapen tilgjengelig for alle. Det siste elementet som var på plass, det var selve portalen for økologiske grunnkart. Artsdatabanken har utviklet den i tett samarbeid med direktoratsgruppa. Portalen gjør at den kartfestede informasjonen blir tilgjengelig for alle på en enkel måte. Brukere kan merke området på kartet og få tak i relevant kartfestede informasjon om natur fra ulike kilder. Så om du er forvalter i kommunen og trenger oversikt i en plansak, eller om du er forsker og trenger data til prosjektet ditt, så kan du altså nå gå lett inn, søke i portalen og laste ned kvalitetssikre data til egen bruk. Slik kan kommunene få større oversikt over sin natur og lettere dele informasjon på tvers av en region og regioner. Vi kan lettere sørge for at utbyggingen skjer med hensyn til heilskapen i norske naturverdier. Nå er arbeidet rettet inn imot å få mer og mer data gjort tilgjengelig, og her kan alle sektorer bidra. Denne portalen er en viktig milepæl, som Artsdatabanken kommer til å presentere litt mer detalj nå etter hvert. Men jeg vil også si litt om det arbeidet som ligger bak. Fordi i sum så arbeidet med det økologiske grunnkartet et stort kunnskapsløft om Norge, laget på dugnad mellom flere fagmiljøer. Vi trenger den kunnskapen fordi endring av arealbruk det er den største trusselen mot naturen, og det er også et hinder for å nå klimamålet. Og klima og natur, det må vi se i sammenheng. Dessuten er naturmangfoldet avgjørende for et velfungerende økosystem. Kongstanken bak å ha et økologisk grunnkart, det er å ha mest mulig kunnskap om naturen tidligst mulig i viktige prosesser. Men gevinsten ligger også i å innhente ny kunnskap, samle eksisterende kunnskap og gjøre den tilgjengelig. Det vil fortsatt kreve arbeid for å dra nytte av kunnskapen og mulighetene i økologisk grunnkart. Men jeg vil komme med et eksempel. Med å ta i bruk data for økologisk grunnkart, så lanserte Norsk institutt for naturforskning nasjonale kart over hotspots for truede arter i Norge nå i år. Karta er sannsynlighetskart over hvor vi kan finne ulike konsentrasjoner av truede karplanter, insekt, sopp, lav og mose. Og de er viktige indikatorer for områder med verdifullt naturmangfold og fungerende økosystem. Dette er modellerte data som det ville koste enorme summer å gå ut og samle inn. Men hvis det er god nok kvalitet, så kan sånne analyser brukes til å peke ut hva for noen områder som bør prioriteres i arbeidet med å stanse tap av naturmangfold. Dette er jo ikke da det eneste svaret for å unngå at forvaltning av natur skjer stykkevis delt, men ett av bidragene kan det økologiske grunnkartet gi. Og så er det jo slik til sjuende og sist at vi er et demokrati, og at det er politikere som sitter og tar beslutninger også over naturen. Og jeg kan jo lure på av og til om en gjør ting med vilje, eller av og til bare av mangel på kunnskap. Men med denne typen verktøy så vil i alle fall ikke mangel på kunnskap være en unnskyldning. Og jeg tror at det gjør at vi skjerper oss, og jeg tror det alltid er bra at en vet hva en gjør. Så får det heller være noe politisk uenighet om en skal gjøre det eller ikke. Så for å oppsummere. Et robust grunnlag for heilskapelig naturforvaltning er det vi snakker om her.
Satsingen på økologisk grunnkart har gitt oss ny kartlegging av natur på en mer ensartet og helskapelig måte. Det er bra. Vi har forbedret måten vi deler og gjør tilgjengelig informasjon om natur på tvers av sektorer. Vi sammenstiller eksisterende og ny kunnskap. Og i sum så blir det her det økologiske grunnkartet for Norge. Vi har fått de riktige verktøyene og rigget oss godt. Nå fortsetter arbeidet slik at vi kan fylle det økologiske kartet med enda mer kunnskap. Og jeg må få lov til å si at det at jeg nå får det her på plass, det gjør meg ikke så rent lite stolt som klima- og miljøminister, og ikke minst stolt av alle de som har gjort et enormt viktig arbeid. Så jeg vil takke dere spesifikt for den jobben, og ønske lykke til med det videre arbeidet med økologisk grunnkart og portalen. Og med det så gir jeg ordet til Arild Lindgaard og Øyvind Bonesrønning i Artsdatabanken, som skal presentere portalen for det økologiske grunnkartet. Vær så god. Da er vi klar for neste presentasjon her, og skal se litt på den portalen som ble introdusert av statsråden. Artsdatabanken har nå da jobbet i lengre periode med å utvikle en portal som viser fram kartdata innenfor naturmangfoldområdet. Vi ser. Det har jo vært et oppdrag til oss fra Miljødirektoratet å utvikle en slik portal for å få kartdata lett tilgjengelig for mange brukere. Så det er jo liksom en milepæl nå i dag på å presentere det her. Et arbeid som vi har brukt 2 år på å utvikle denne portalen. Vi har jobbet med brukervennlig portalteknologi for å få det her så bra som overhodet mulig. Vi har hatt brukervennlighet som et veldig viktig fokusområde, og så har vi brukt noen tekniske løsninger for som vi kaller for smidig utvikling, som er at vi utvikler stegvis og får feedback fra brukeren under utviklingsløpet hele tiden. Så det gjør at vi har følt oss rimelig trygge på at vi treffer godt i forhold til funksjonalitet og brukerbehov. Det har vært viktig i løpet her. Og så er det noen premisser i forhold til data. Dataen som kommer inn, de skal også være tilgjengelig i GeoNorge, som da er den nasjonale kartkatalogen, som er en del av Norge Digitalt. Og der ligger det en del krav til tjenester og metadata som gjør at dataen også blir veldig tilgjengelig for brukere som ønsker å se på selve dataen. Og så har det vært et viktig prinsipp i dette, det er jo at vi ikke skal duplisere data. Vi skal bruke den eksisterende infrastrukturen hos dataeierne, sånn at dataen ligger på ett sted, den forvaltes på ett sted, og så blir den tilgjengelig og vist i denne portalen. Og som statsråd Rotevatn var inne på, så har vi også hatt god hjelp av en direktoratsgruppe, en tverrsektoriell gruppe med både dataeiere og databrukere, som har bidratt veldig i utviklingsløpet. Og vi har også hatt brukerprosesser med brukerseminar og flere andre brukere i tillegg for å treffe så godt som mulig i forhold til den funksjonaliteten en ønsker å ha. Så hva er det vi har da kommet frem til? Hva er resultatet? Det skal vi straks se live her, men det som vi mener at vi har fått til, det er jo at vi har fått en brukervennlig portal for å vise frem kart fra mange temaer. Når det er kart, så er det fokus på arealspørsmål, selvfølgelig. Og så ønsker vi også å få til at det skal være en slags oversikt over alle dataene som ligger på mange plasser. At du får en slags one-stop-shop eller et sted hvor alt er samlet og organisert på en forståelig måte.
Og så vil altså dataen være da nedlastbar via kartkatalogen til GeoNorge, sånn at de som ønsker å jobbe videre med dataen vil også finne det. Så der har vi hatt et godt samarbeid med Kartverket for å få det, alt det her til å henge sammen. Og informasjon om de enkelte kartene, enkelte objektene du finner på kartet rundt omkring i Norge, den informasjonen den hentes direkte fra dataeierne live, så at det er oppdatert, og informasjonen den finnes da på ett sted. Bare for å billedgjøre det litt, hvordan alt dette henger sammen. Jeg skal ikke gå inn i detaljer her, men det som er viktig å merke seg her, det er at dataen forvaltes hos ulike institusjoner i Norge som har systemer og ansvar for det. Dataen legges ut på kartkatalogen til GeoNorge, og portalen høster, samler og presenterer dataen på et forståelig måte for mange ulike brukere. Men avanserte brukere kan også gå direkte inn i kartkatalogen, men kan gå direkte inn i det her spesiale, mer spesialistsystemene, og også finne igjen de samme dataene der. Så portalen i sum er tenkt å være en brukervennlig oversikt over naturmangfolddata. Så hvor finner vi det her? Portalen ligger ut allerede på en via Artsdatabankens nettsida. Det kommer også en nyhetssida som også vil vise frem det her, men den vil ligge permanent da på Artsdatabankens kartsida. Og den ligger ute da som en lenke som det er bare å gå inn på as we speak, her og nå. Så skal ikke jeg gå inn på, men nå skal da min kollega Øyvind Bondestrøning gå inn i portalen og vise frem den. Sånn at dere får se en liten tur på tur i portalen og hva den kan gjøre der. Ok, da er Øyvind sin tur. Da er skjermen på. Yes, da skal jeg være så heldig å få lov til å presentere denne portalen. Ikke veldig overraskende, så er den veldig kartsentrert. Et tomt norgeskart dukker fort opp i øyensynet når dere går inn. Og på høyre side her så har vi da en kartlagsmeny, som hvor alle de datasettene eller kartlagene som nå er tilgjengelige, ligger. Det er en ganske lang liste. Den er da i utgangspunktet sortert etter det vi kaller tema. Men vi har også muligheten til å velge at du kan få sortere dem hvis du kun er interessert i data fra, ja, la oss si Artsdatabanken, Fiskeridirektoratet, Miljødirektoratet eller andre, så vil du finne dem enklere ved å sortere en egen knapp her for sortering. Du kan også velge å filtrere data, altså filtrere hvilke kartdata du har tilgang til. Hvis du kun er interessert i naturtype data, så velger du den emneknaggen som heter naturtype. Som dere ser her, så er det en expander, der du kan utvide med nye elementer, og det er det man må gjøre for å få skrudd på og få sett de her kartlagene i kartet. Da kan vi nå for eksempel bare velge fritt her, men hvis vi skrur på Miljødirektoratets naturtyper etter Miljødirektoratets instruks som ble nevnt i innledningen fra statsråden, så får vi her et raskt overblikk over hvor de her kartleggingsprogrammene har foregått. Ikke meningen å skremme dere, men det var ikke kjempefløyd med scrollknappen på den musa som jeg fikk utdelt, men det prøver oss å gå der kanskje. Hvis du zoomer inn, så vil du jo naturlig nok få se de her kartene langt mer tydelig.
Og hvis dere ser her oppe, så har vi nå fått en indikasjon på at vi har skrudd på nå. 7, det ligner litt på handlekurga fra en nettbutikk. Du får da en indikasjon på hvor mange kartlag du har skrudd på, eller som er slått på aktivt i kartet. Hvis du klikker på det, så vil du da få se hva de her ulike objekter som har dukket opp i kartet ditt betyr for noe i tegnforklaringen. Og hvis du da går litt videre og lurer på hva slags data er det skjer her, så kan man enten velge å klikke på den ene varianten av kartlaget som er her, og vil da få en lenke til produktarket som dataeier selv har beskrevet, og som skal være tilgjengelig via GeoNorge. Du kan få metadataoppføringer i kartkatalogen, eller du kan gå til dataeieren. Her vil du også kunne justere gjennomsiktigheten, eller ja, gjennomsiktigheten på kartet, og det kan være kjekt hvis du har mange aktive kartlag samtidig. Nå har ikke Artsdatabanken selv valgt hvilke farver de ulike temaene skal ha, og vi er fullstendig klar over at en del farver er brukt relativt mange ganger. Men det her er da standardisert kartografi som kommer med datasetter via de tjenestene vi da benytter. Som dere kanskje ser, så er det veldig mange kartlag her. Vi har også laget en mulighet etter innspill fra brukere om at man selv kan få velge hvilke kartlag man bruker mye og kun få se sine egne favoritter. Da klikker jeg øverst til høyre her og får muligheten til å endre hvilke favoritter jeg har. Da får vi opp en sånn liste, så kan jeg velge at jeg bare vil ha arealressurs, arter, rødlista og berggrunn N250. Og så lagrer jeg den, og da har jeg en mye kortere liste. Og her har du da en knapp du kan velge om du vil se kun favorittene dine, eller om du vil se alle kartlagene. Jeg var jo innom at du har lenka til GeoNorge på alle kartlag. Når du klikker på det underkartlaget, eller den varianten av kartlaget du ønsker å se. Vi har også, som Arild var innom, de dataene som ligger i portalen nå er også tilgjengelig via GeoNorge. Da har vi i menyen en egen lenke her som heter Last ned data, og den tar oss rett til GeoNorges kartkatalog med den emneknaggen som er økologisk grunnkart. Det tror vi vil være til stor hjelp for brukere som sitter og forvalter egne fagsystem eller ønsker å bruke karta i egne GIS-løsninger. Få en egen sortert utvalg av kart som også kan brukes i andre steder enn portalen. Hvis man ønsker å se tegnforklaringer, hvis man skrur på for eksempel freda arter her og natur i verneområder, og ønsker å se hvordan dette her spiller seg ut i kartet, så kan man også velge å plassere tegnforklaringen til venstre her ved å klikke på den fiffige knappen jeg nettopp gjorde, som var øverst til høyre på tegnforklaringslinja. Da vil man ha muligheten til å se hvilke kartlag man skrur på, slår på, og hva som er tegnforklaringen på det enkelte kartlaget som dukker opp i kartet. Det vi har brukt ganske mye tid på, og som mange av brukerne våre har gitt oss innspill på, er at hvis du har et kartlag åpent, så vil man vite mer om det konkrete objektet. Så hvis man er litt usikker på, man kan få gode hint fra tegnforklaringen, men det kan også være greit å klikke på enkelte objektet. Hvis vi klikker på objektet her, så vil vi da i en informasjonsboks som dukker opp, få vite hvor vi er i Møre og Romsdal, i Surnadal, på denne adressa, på denne eiendommen, med denne her lengde-breddegraden, hvis det skulle være interessant. I tillegg så får du her opp hvilke treff i de aktive kartlagene dine er her. Men som dere så, jeg har jo ikke veldig mange kartlag åpen, men de ligger i alle fall, her får jeg treff på dem jeg klikker på. Her har vi da lenking, så vi ser at det her er fra kartleggingsprogrammet Natur i verneområder, og en beskrivelse av den typen som er kartlagt.
Hvis vi vil gjøre et litt, vil vite litt mer om akkurat det punktet vi klikket på, så kan vi velge å bruke den knappen her. For nå ser vi at jeg ser kun oppslag fra valgte kartlag, men jeg kan også søke i alle kartlag. Da sender vi i vei ganske mange hundre spørringer rundt omkring til alle dataeiere som vi har koblet opp kartlag fra. Og så ser dere etter hvert som serveren til dataeieren svarer, så får vi opp en indikasjon her på hvor mange treff har vi på de ulike, datasettene. Ingen treff betyr at vi da ikke har fått noe særlig, at det ikke er noe data i det punktet vi klikket på. Så her ser vi at det er kroksjøer, det er grundig kartlagt som vi var innom tidligere, det er lite produktiv skog. Det er da sannsynligvis innenfor en flomsoneareal, det er innenfor Surna sitt nedbørfelt. Hvilken landskapstype er det, hvilken bergartstype er det, og så videre. Da kan man velge etterpå å skru og slå på flere kartlag som man ser har treff i det aktuelle punktet. Vi har også søk. Og det søket er såkalt globalt. Globalt i denne sammenhengen vil si at du kan søke på det meste i applikasjonen. Så du kan søke på et... Nei, skrivefeil. Det passer ikke. Søk på for eksempel Nordfjordeid. Og da skal du, skal du få en virtuell reise til Nordfjordeid der etter hvert. Her er da det sakte datter, det har gått så langt. Da er jeg kommet til Nordfjordeid. Da kan jeg også velge å gjøre det samme som vi gjorde nettopp. Ved å klikke for alle kartlag, så får jeg se hvilket treff er aktuell her. Her er det da observert laks i sentrum. Og hvilken arealressurskategori det er, klikker vi inn på det enkelte. Så får vi se mer. Vi kan søke bare på stedsnavn, vi kan også søke på kartlag. Hvis vi skriver skog og søker på det, så ser vi her at vi har gjort det litt sånn som, jeg kanskje ikke si det da, men mange moderne søkemotorer som dere bruker for å finne ting på internett generelt, sorterer treffer etter ulike kategorier. Dette har vi ikke kommet på før, og så gjort det litt sånn som også har sett andre har gjort det. Vi sorterer her på trafikkartlag, i stedsnavn, i adresser og eiendommer. Så det første som dukker opp er de kartlagene der skog er relevant. Ellers så kan vi ta stedsnavnene som har noe med skog i seg. Her sier mange, en del av målgruppa vår jobber med arealplanlegging, så kan det godt, er det mange som er opptatt av gårds- og bruksnummer eller matrikkelnummeret. Og hvis vi skriver inn det her, så skal vi da få opp, hvis vi søker på kommunenummer, gårdsnummer, bruksnummer, og klikker på den, så skal vi i utgangspunktet da bli tatt til den matrikkelenheten, eller den eiendommen som er nå søkt på. Da kommer vi da til NGU sitt hovedkontor i Trondheim. Og her kan vi se hva slags snacks har de her. Jo, her er det fremmede arter. Her har du innenfor en flomsone i et kystnedbørsfelt. Og så kan du gå inn og klikke det videre. Berggrunn i området rundt NGU, der ser det ut som er grønnstein for eksempel. Du kan også... du kan også på mange av de her, mange av dataeierne tilbyr ikke bare visning av data, de har også egne faktaarktjenester eller lignende. Hvis vi ser på den naturtyper NIN fra Miljødirektoratet,
så har de blant annet, men også mange andre dataeiere, en mulighet til å gjøre oppslag i deres databaser for å lese mer om den enkelte lokaliteten som er kartlagt. Rett før for Trondheimen så ser det ut som de har noe kartlegging. Jeg skjønner ingen tro på meg nå, men vanligvis oppfører en seg langt kjappere. Vi satser på at det har noe med at vi kaster vi et webinar, og at vi kanskje er så heldige å ha mange brukere som prøver oss samtidig. Men hvis vi klikker på et av de objektene her, så får vi opp hva slags treff har vi innenfor det området. Og da ser vi at du har lenker her som går rett til Miljødirektoratets faktaarkoppslag for det kartlagte objektet. Og som dere kanskje ser på skjermen snart, så får dere lese mer om det konkrete objektet som dere nettopp klikket på. Hvorfor ikke fanget den der, Magnus? Der. Bedre kanskje. Her oppe så har vi et symbol. Nå har jeg hatt det hele veien på punktverktøy, men vi har også flata eller polygoner. Mange som jobber med arealforvaltning jobber jo med flata. Da kan man igjen bruke søket hvis det er en spesifikk eiendom man er ute etter. Jeg fant med en eiendom som jeg ikke husker helt hvor var, men den hadde i alle fall, den var i alle fall i matrikken. Jeg tenkte jeg skulle prøve å få vist den litt her. Skru bare av alle kartlaget. Velger polygonverktøy, og her får jeg da muligheten til å velge enten å tegne et objekt selv, ved å bare klikke i kartet. Jeg kan også velge en kommune, og da får jeg markert hele kommunepolygonet jeg klikker i, får jeg informasjon om hvilken kommune det er, eller vi kan klikke på en eiendom. Hvis jeg da velger en arealrapport her, så skal vi få en sånn lettbent oppsummering uten konklusjon, og kan velge hvilke datasett vi ønsker at skal inngå i den rapporten. Vi bare velger hvilke datasett. Denne lista er da ikke like lang som den til høyre, men absolutt nå vi jobber videre med å utvide så flere datasett og kartlag skal være tilgjengelig for å kjøre den type rapporter. Her ser vi da at vi har her får vi samme logikken som vi har ved identifisering i punkt, og da vi slår av og på kartlag, en indikasjon på hvor mange treff vi har. Vi har en eiendom, naturlig nok sier jeg valgt eiendom som objekt. Vi har en naturtype da, fra DN-håndbok 13. Vi har 8 fra Miljødirektoratets N1-kartlegging. Og vi får da en prosentmessig oppsummering av hvor stort andel av polygonet er det som dekkes av
som dekkes av den funksjonen. Som sagt så ikke denne lista kjempelang enda, men den vil bli lengre. I de siste rundene med testing så har vi fått en ganske tydelig tilbakemelding fra brukere om at de også ønsker muligheten for å bruke geometri eller flata de har til andre, som de bruker i andre formål. Det kan være en reguleringsplan eller et veiprosjekt eller hvor de nå enn har endt opp med å ha et geografisk objekt. Da har vi åpnet, som dere så, et trykk på last opp polygon, har predefinert et område som ligger her, får det opp i kartet, og kartet zoomer automatisk til det området. Da er det samme muligheten, og kan velge hvilke av kartlaget jeg vil ha med, og lage en arealrapport. Velge selv hvilke datasett jeg ønsker skal inngå i den rapporten. Og da ser vi at vi har 72 eiendommer, en kommune, 5 treff her, 14, 1 fra innsjødatabase, et vannkraftmagasin. Kan velge å klikke på den og få mer informasjon om det enkelte datasettets treff. Hvis vi ønsker å se de datasettene i tillegg, så må vi skru dem på i den ordinære kartlagsmenyen. Så det tror vi er noe som kan være til god hjelp for å få en kjapp oversikt over hvilke data som finnes, og så får noe når man begynner å vurdere uavhengig av hvilken rolle man har i ulike arealsaker. Ja, vi driver jo smidig utvikling, og smidig utvikling det betyr at vi får en utfordring, prøver å løse den, prototypen, får tilbakemeldinger og vurderer om det her fungerer tilstrekkelig. Og selv om vi nå lanserer en første versjon, så er det jo sagt at hverken antall kartlag som er tilgjengelige her, eller funksjonene i applikasjonen, vil være sånn i alle fremtid. Så tilbakemeldinger er noe vi tar imot. Vi har en egen knapp her på den såkalte hamburgermenyen, de tre stripene øverst til høyre. Her har du mulighet til å gi tilbakemeldinger. Artsdatabanken jobber med åpne data og åpen kildekode, intet unntak i dette tilfellet heller. Og kildekoden vår ligger tilgjengelig for den som måtte være interessert i det på GitHub. Så der kan man jo legge inn tips og triks om hva vi bør teste på, eller rett og slett hjelpe oss å utvikle det videre og komme rett og slett med kildekode som dere ønsker at vi skal ta stilling til. Som vi snakket om flere ganger her nå, så GeoNorge er jo en sentralt fundament for denne applikasjonen. Og hvis du klikker på last ned data, så blir du sendt til GeoNorges kartkatalog. Og da har økologisk grunnkart fått sin egen emneknagg under samarbeid og lover, hvor de datasetter som er i portalen også finnes som karttjenester dere, som vi innledningsvis sa, kan bruke i dere egne system, GIS-program eller videre. Det håper vi er en funksjon mange vil sette pris på. Ja, jeg tror det var det jeg skulle si i denne omgang. Og nå blir det en liten pause før neste foredragsholder kommer på plass. Det var Ingunn Limstrand fra Miljødirektoratet. Som skal snakke litt om Miljødirektoratets dataproduksjon. Det er da 12.50, det er vi er tilbake.
Ja, skal jeg starte? Ja, tusen takk. Tusen takk til statsråden for en inspirerende innledning og til denne lanseringen. Og tusen takk til Artsdatabanken for visning av portalen. Og nå skal jeg videre på vegne av Miljødirektoratet få lov å presentere litt av hovedelementene i satsingen fra vår side. Det som har vært nevnt er jo at det har egentlig vært, eller det har vært tre hovedelementer i den satsingen. Vi snakker om portalen, vi snakker om samordning av kartlag, og vi snakker om økt kartlegging. Fra direktoratets side så har jo økt både det med å tilrettelegge og tilgjengeliggjøre kartlag som åpne tjenester har vært viktig for oss, og ikke minst økt kartlegging av natur. Det som handler om forbedring av kunnskapsgrunnlaget. Point å gå. Det er sånn da. Yes, og her ser vi portalen, og innledningsvis så skal jeg snakke litt mer om den økte kartleggingen av natur, og det som har vært veldig viktig for oss i forhold til økologiske grunnkartsatsinger. Det som er resultatet fra vår kartlegging, det blir jo selvfølgelig kart i portalen, som vi ser her foran oss. Det som vi ser i den portalen fra Miljødirektoratet, det er også kun et utvalg av våre åpne karttjenester. Og de karttjenester som er valgt ut her, de er jo valgt ut på grunnlag av kriterier satt av direktoratsgruppa. Jeg skal fortelle litt mer om de kartene her avslutningsvis i dag, og så skal jeg si litt mer om hvilke kart vi utvikler fremover. Det jeg også kan si innledningsvis når vi ser på den her, det er at portalen supplerer andre portaler, sektorvise portaler som vi har og andre sektorer har. For eksempel Naturbase, BarentsWatch, Kilden og sånne portaler. Og ikke minst kommunene sine egne portaler. Den portalen vi ser her er jo en visningsportal, og den viser ulike kart om arter, naturtyper og landskapstyper. Det bruksområdet som vi har sett, det er jo primært det å kunne finne ut hva slags økologiske kart som er god nok kvalitet, og stor nok nytte til bruk i arealforvaltning. Utvalgelsen er jo gjort av direktoratsgruppe, men portalen er jo ikke et arealverktøy, og derfor har både sektorene og også kommunene behov for å videreføre sine egne mer avanserte verktøy som er mer spisset ut fra forvaltningen sine behov. Men det som er fint med det arbeidet her, det er jo at man gjennom arbeidet med å tilrettelegge det gjennom GeoNorge, også til de sektorvise og kommunene sine portaler, kan få tilgang til ulike typer kart og karttjenester. Innledningsvis vil jeg si litt om kort om bakgrunnen. Det sa jo også statsråden litt om. Det som har vært premissgivende for det arbeidet som vi har gjort for kartlegging av naturtyper særlig. Den naturmangfoldsmeldingen som ligger bak, den kom i 2016. Og den har jo vært førende. Og det som ligger til grunn i kartleggingen, det er at man skulle styrke kartlegging av naturtyper som enten er trua, eller som er viktig for mange arter. Og det er jo føringen i den kartleggingen her, føringen i den handlingsplanen for naturmangfold som har lagt premissene for hva vi har valgt ut for kartlegging. I tillegg så har det også vært veldig viktig at man skal prioritere kartlegging der det gir stor samfunnsnytte, der det er stort utbyggingspress og ikke minst høy aktivitet både i land og i sjøen. Også der klimaendringene forventes å føre til raske endringer, det skal prioriteres. Og i innstillingen som kom fra Energi- og Miljøkomiteen i 2015 om tiltak for en kunnskapsbasert forvaltning, så ble det jo slått fast, i tillegg til dette, at ny kunnskap om verdifulle naturtyper skulle prioriteres, og at NIM, det nye systemet Natur i Norge, skal ligge til grunn for all kartlegging. Så det betyr jo også at Miljødirektoratet sin naturtypekartlegging og det utvalget vi har gjort, det er gjort etter føringen i den meldingen, og hovedfokuset har selvfølgelig vært trua arter, arter med sentrale økosystemfunksjoner og leveområder for trua nær trua arter. Det har jo også selvfølgelig betydning for hvordan naturtypelokalitetene verdisettes når kunnskapen videre skal brukes i planprosesser. Så handler jo ikke dette bare om land, men det har vært veldig mye fokus på land. Det står også i meldingen at man skal se på sjø og ferskvann i kartleggingen. Det har vært litt forsinkelser på det, og det har vært behov for både videreutvikling av NIN-metodikken og tilgjengelige veiledere og metoder for å komme videre på det. Så fokuset har på operativ kartleggingsside hovedsakelig vært på land. Jeg skal si litt om opplegget for naturtypekartleggingen våre som vi nå ser resultatene av, og som etter hvert har begynt å ta i bruk. Og det er viktig å ha det med seg litt sånn dypere hvordan det opplegget for naturtypekartleggingen er, og som vi ser på foilen her. Det har vært veldig mye utviklingsarbeid de siste årene,
Men vi synes jo nå at vi har fått på plass et veldig solid rigg rundt kartleggingen. Og som vi ser her, så gjøres kartleggingen i flere trinn. Man starter med å utvelge hva slags naturtyper man skal kartlegge. Og så gjør man et utvalg av areal, og det gjøres jo også i samråd med fylkesmannen og andre som jobber innenfor feltet eller har et forvaltningsansvar. Når man har valgt ut arealet, som vi ser på det midterste bildet der, så gjennomsøker man arealet, og så velger man ut å kartlegge de utvalgte typene som da får farge på kartet. Den fremgangsmåten her er jo effektiv fordi vi da får kart, både dekningskart som viser hvor det er viktige naturtyper, og områder hvor det er fravær av ulike naturtyper. Og vi har jo også kartlagt hele landet, men det kan jo se ut som det er ganske lite, men også både gjennom den utvelgingsmetoden som vi har gjort, og i og med at selvfølgelig er jo feltkartlegging veldig tidkrevende, og det er veldig dyrt, men opplegget som vi har utviklet, det rigget som vi har gjort rundt det, gjør jo at vi får mer og mer natur på kart. Vi kartlegger, som dere ser, i hele landet, og vi har kartlagt siden i 2015. Vi har jo nå publisert data fra arealer fra kartlag fra 2015 til 2019. Det har vært litt supplerende kartlegginger, men det vi sitter på i dag er 37 000 naturtypeforekomster i naturbase. Og som statsråden også sa, så er det 1,86% av landets areal som er undersøkt for naturtyper etter at 2020-sesongen kommer ut. Og det er mer enn alt bebygd areal i Norge. Det kartet vi ser her viser også basiskartlegging i verneområder, som jeg skal komme litt tilbake til. På denne så ser vi også at vi har effektivisert kartleggingen. Vi ser at vi kartlegger mer og mer areal. Så arealet fra 2015 til 2020 har økt hvor mye vi får kartlagt. Og det er jo hovedsakelig fordi at vi har strømlinjeformet opplegget. Kompetansen har økt. Vi har fått gode kartleggingsmiljøer, verktøy og et apparat rundt oss som gjør at det går fortere og fortere å få mer viktig natur på kart. Litt om Miljødirektoratets kartleggingsmetode. Og det er jo den som da er beskrevet i Miljødirektoratets kartleggingsinstruks. Den beskriver altså hva slags naturtyper som skal kartlegges, og det er 109 naturtyper som er utvalgt. De er definert etter NIN, Natur i Norge-systemet, og det betyr jo også at den instruksen vår må brukes i lag med Artsdatabankens veileder for NIN. Så har jo hver av de her naturtypene en metode for å fastsette den enkelte forekomsten sin økologiske kvalitet. Og det er jo det som er veldig viktig når vi da skal bruke det videre i en planprosess. Man lager da en kombinasjon av forekomsten sin viktighet for naturmangfold og tilstand, og det gir grunnlaget for det vi kaller for lokalitetskvalitet. Og den lokalitetskvaliteten som da har blitt det naturfaglige kunnskapsgrunnlaget, det er grunnlag videre for prioritering i en planprosess. Dette er jo nok så komplisert. Men når det kommer ut på et kart, og vi forenkler det i forhold til veiledning, så er det mulig å bruke det her inn i ulike prosesser. For å sikre at det her blir riktig fra NIN, så har vi også laget en spesialtilpasset kartleggingsapplikasjon. Da sikrer vi kvalitet gjennom hele kartleggingen. Vi beholder også kartdataen digitalt gjennom hele prosessen. Og når man begynner på en naturtype, så får man også opp hva slags variabler som skal kartlegges i henhold til instruksen. Så instruksen fra Miljødirektoratet er helt digitalt, og det gjør også det veldig effektivt. Så det vi har fått, det er jo da et naturfaglig grunnlag, et rent naturfaglig grunnlag. Det betyr også at de kartene vi får ut her, de sier egentlig ikke noe om hvordan naturtypene skal hensyntas i arealforvaltning i seg selv. Det blir jo fastsatt gjennom andre og ulike typer regelverk. Og her ser vi hvordan det ser ut på kart, og det så vi også når Artsdatabanken viste det i stad. Vi har ulik farge etter ulik lokalitetskvalitet, fra lav til moderat, til høy til svært høy. Og det du ser her er jo selve avgrensningen av typen. I tillegg til at du ser hvor de er, og hva slags utstrekning de har, så har vi også laget sånne faktaark. Og de faktaarkene er også veldig viktige tilleggsinformasjon når man skal bruke det her i naturforvaltning eller i planprosesser. Fordi det gir litt mer informasjon om hvorfor vi har valgt ut typen, tilstandsbeskrivelser, naturmangfoldsbeskrivelser og bilder av typen, realistekategorier og kriterier og sånn. Så de faktaarkene som er knyttet til hver lokalitet er også veldig viktige verktøy til bruk i planen.
tillegg for oss så gjør vi artsregistreringer, og artsregistrering er en veldig viktig del av kartleggingen. Når vi setter ut kartleggingsoppdrag, så skal inntil 20% av tiden brukes til kartlegging av arter. Her har vi også en egen app for å gjøre det effektivt i felt. Men når de jobber ute, så i 2020, så i 2019, så ble det registrert 19 000 nye arter i forbindelse med vår kartlegging. De her går også videre inn i artskart, så du finner de artsregistreringene der. Av de som ble funnet og registrert i 2019, så var 30% rødlistearter og 20% fremmedarter. Det som blir viktig fremover nå er selvfølgelig å få økt bruk av naturtypedataen. Og det første og det viktigste som skjer nå, det er jo bruk av naturtypedata i KU, konsekvensutredninger. Og fra 2021 så vil Miljødirektoratets instruks være anerkjent metode for kartlegging av naturtyper. Miljødirektoratet har jobbet lenge, ja, i hvert fall de siste par årene, med å utvikle en såkalt sektornøytral veiledning om konsekvensutredninger for miljøtema. Den veilederen blir lansert 14. desember og er et veldig viktig arbeid for oss. Som en del av det arbeidet her, så er det utviklet en helhetlig metode for fastsetting av verdi, påvirkning og konsekvens for naturtyper. Vi har jo tatt utgangspunkt i metoden til konsekvensanalyser som er beskrevet i V712, Vegvesenets håndbok, og testet dette ut på naturtypedata i dialog med Vegvesenet og testet ut på flere KU-er. Basert på den uttestingen så har vi kommet frem til en såkalt verditabell som kan brukes i lag med V712 sin metode for å vurdere påvirkning og konsekvens. Og det er veldig viktig for miljøforvaltningen også å ha en verditabell som er i tråd med nasjonale føringer, altså det som da står i rundskrivet T216. Og bare en kjapp titt på hvordan det der ser ut når vi faser det inn. Her ser vi at det er inne i innsigelsesrundskrivet eller T216, og vi ser hvordan en sånn verditabell ser ut. Og det som har stor verdi, høy forvaltningsprioritet, svært stor verdi, altså nasjonale og vesentlige regionale miljøinteresser, det skal hensyn tas og ha stor verdi i KU. Det som også er viktig å si som dere ser her, at i tillegg til naturtyper etter Miljødirektoratets instruks, så er jo også naturtyper etter DN håndbok 13, den gamle metoden, skal også brukes. Så du får en sånn tabell der man ser på rødlista og lokalitetskvalitet og truethetskategorier, både på håndbok 13 og på NIN-typer, som man da kan bruke i KU-arbeidet. Her ser vi hvordan det ser ut på kart, og det er jo veldig bra nå at man faktisk kan lage sånne type kart som viser naturtyper og lokaliteter med ulike naturtyper og kvalitet i sammenheng med de verditabellene. Det som du kan gjøre når du har et sånt verktøy som det her, så kan du lage verdikart som gir veldig god oversikt over hvor en har verdier av nasjonal og regional interesse. Og det som vi ser her er jo sammenhengen da, mellom et sånn nøytralt kunnskapsgrunnlag som vi lager i kartlegging og verdi fastsatt ut fra en sånn verditabell. Litt om kartlegging i ferskvann og marint. Og som jeg sa så har vi ikke kommet så langt på det som vi skulle ønske. Kartlegging av marine naturtyper er jo fortsatt et veldig viktig kunnskapsgrunnlag og veldig viktige kart som vi har ute. Det har vært et nasjonalt kartleggingsprogram. Hele kysten av Norge har vært kartlagt. De eldste dataene i det programmet der er over 10 år gammel. De er publisert, så marine naturtyper er et kartlag i det økologiske grunnkartet og i andre portaler. Veldig nyttig kart i bruk i planprosesser langs kysten. Det er utgitt en kartleggingsveileder fra Artsdatabanken i 2019, og Miljødirektoratet har nå satt ned en ekspertgruppe som skal velge ut naturtyper som skal passe med kriterier for kartlegging. På samme måte som på land, og lage en instruks på samme måte som på land, som skal være klar i 2021. I tillegg så gjør vi en del testkartlegging marint i 2021. Det gjelder også ferskvannsnaturtyper. NIN ferskvann er også under revisjon, en større revisjon på metodikken. Det betyr jo også at en kartleggingsveileder ikke er ferdigstilt, og man kartlegger i dag fortsatt etter den DN håndbok 13-metoden. Så vi venter forslag til kartleggingsinstruks fra en ekspertgruppe i løpet av 2021. Så det er under arbeid og skal gjøres på samme måten som man gjør det på land.
Da skal jeg avslutningsvis si litt om andre kart fra Miljødirektoratet som er kommet inn i økologisk grunnkart, og vi jobber jo også med å tilrettelegge kartene våre som åpne tilgjengelige tjenester gjennom GeoNorge. Det første er jo et gammelt og godt datasett naturtyper etter DN Håndbok 13. Og det som kanskje kan være litt forvirrende for brukerne nå, det er at vi har to datasett med naturtyper som skal brukes i plan. Men det er to datasett som må brukes samtidig. Det er naturtyper etter den håndboka og naturtyper etter NIN. På Håndbok 13 så har vi jo fortsatt 76 naturtyper forekomster i naturbase, og det er et veldig viktig datasett i plan. Det blir også erstattet etter hvert av nyere kartlegging etter NIN når det kommer. Så har vi et veldig interessant prosjekt i samarbeid med NGU. Vi kartlegger rødlista landformer, og her bruker vi litt andre metoder enn å gå ut i felt. Vi bruker fjernmåling fra Nasjonal digital høydemodell, altså laserdata. Det er Norges geologiske undersøkelse NGU som gjør arbeidet, og vi har fokus på fem viktige landformer som dere ser på bildet her. Leiravina, leirskrop, grop, leirskredgropa, fossile delta, døysgropa og jordpyramida. Det som også er viktig her er jo at man skal lage dekningskart og ta store områder som man gjennomsøker landet. Og vi lager nå en plan for å få opp nasjonale kart og over de viktigste landformene i samarbeid med NGU. Jeg kan jo si det kartet, første versjon, kommer ut tidlig 2021. Med de kartleggingene som vi har gjort i 2019 og 2020. Og så har vi det hotspot-kartet som statsråden også snakket litt om innledningsvis. Og dette er jo andre og nye interessante metoder som vi kan bruke for å lage nasjonale heldekkende kart når vi får mer data, både på arter og på miljøvariabler. Dette hotspot-kartet her er jo laget av NINA på oppdrag fra Miljødirektoratet og publisert av Miljødirektoratet som en offentlig åpen karttjeneste. Her ser vi jo da karplanter. Vi har jo også sånne kart for andre artsgrupper, for eksempel lav og mose, og de har litt andre forklaringsvariabler, så da får du litt forskjellige kart. Det som er interessant med det kartet her, det er jo at det også har et brukspotensial som er litt annerledes enn noen avgrense lokaliteter direkte. Du vil få et kart som viser størst potensial for å finne trua arter. Og når det er modellert på grunnlag av basismiljøvariabler, som også er kart, som kommer fra økologisk grunnkart, så kan du få en indikasjon, for eksempel på områder hvor det er større sjanse for at et tiltak kommer i konflikt med naturverdier. Og da kan man også være føre var med å bruke den typen kart. I tillegg så er det jo veldig viktig, sånn som jeg visste dere, med de her trinnene for å velge ut hvor vi skal kartlegge, at vi kan bruke denne typen modellerte kart for å innrette feltkartleggingen mot de områdene der vi tror det finnes viktige naturtyper. Så har det vært jobbet i mange år, siden 2010, i verneområder, med å kartlegge verneområder. Verneområder er jo veldig, veldig viktige naturområder for Norge. Vi har drevet arealdekkende kartlegging av natur etter NIN-systemet, en utvikling på det, og det er kartlagt da 1100 verneområder i hele landet i den perioden. Alle de dataene er også publisert og er åpen ute. Det er et kartlag som heter Natur i verneområdet etter NIN. Det er også et kjempeviktig kartlag som kan brukes for eksempel i prioritering av forvaltningstiltak i verneområdet, dokumentering av endringer og effekter som følger tiltak man gjør. Og det er en såkalt sånn 1-5000 kartlegging, så det er ganske nøyaktige data over natur i verneområdet. Det siste som jeg vil si noe om, det er jo at, og som vi kanskje har sagt hele veien, det har vært veldig mye utviklingsarbeid i kunnskapsløftet for natur. Og det er veldig mye utviklingsarbeid som vi må gjøre fremover. Noe av det største potensialet, eller et veldig stort potensial, har vi i å bruke nye metoder, nye datakilder, nye sensorer som kommer, nye data som kommer i andre typer kartlegging, for eksempel fra laserkartlegging, høydemodellen som kartverket har, data fra satellitter. I det arbeidet her de siste årene så har vi også testet ut mye nye metoder, sett hvordan vi kan ta ut og lage heldekkende nasjonale kart over ulike naturtyper, økosystemer, direkte eller indirekte ut fra fjernmåling. Og her ser dere noen eksempler på uttesting som vi har gjort. Rødlista naturtyper i fjellet som vi har hatt veldig gode resultater. Kombinasjoner av satellitt, kunstig intelligensmetoder, laserdata, så vi kombinerer metoder, så prøver vi å lage
feltkart. Da går det selvfølgelig fortere. Endringene skjer fort i naturen. Feltkartlegging er dyrt, og vi må klare å fange det opp fortere. Så dette blir det mer fokus på fremover. Vi har også testet ut i forhold til fremmede treslag, sitkagran, gammelskog, viktige naturverdier, tidevannssone, som er veldig viktige områder for biologi, biologiske områder for natur, også inngrep for å se hvordan vi kan avdekke det via fjernmåling eller ulike sensorer. Så det var det jeg ville si fra Miljødirektoratet. Vi er veldig spent på fortsettelsen her, og det er mye som er gjort, mye som skal gjøres fremover. Og så vil jeg gjerne gi ordet videre til NGU, Tom Heldal, som skal si litt om deres kart. Vær så god. Ja, tusen takk for introduksjonen, og tusen takk til Miljødirektoratet og Artsdatabanken for et veldig fruktbart samarbeid, og til direktoratgruppen som har vært med på å forberede dette, og det å se hvordan vi som etater helhetlig kan bidra. Det er sikkert mange som lurer på hva geologien gjør i økologiske grunnkart, men bak et hvert godt økosystem så ligger det også et geosystem. Så disse tingene er koblet nært sammen. Så da, hvis vi kan få opp, skal vi se. Så da skal jeg fortelle litt om de kartlagene som vi har fra Norges geologiske undersøkelse, og hva som ligger bak de, og hva som de kan fortelle oss. Vi har ganske mange kartlag i dette. Noen av de, det er eksisterende kart som ligger allerede på GeoNorge og har lagt der en stund. Andre er kartlag som er nyutviklet i samarbeid med Artsdatabanken og publiseres nå. Og så har vi andre lag som er under utvikling og vil komme i tiden fremover. Dette er en sånn liten smørbrødliste over kartlag som vi har. De som det står ja i høyre kolonne der, i midtkolonnen, det er ting som har vært liggende der en stund, og så har vi noen ja i høyre kolonne, og noen nei, og noen delvis, og litt sånt. Så her er det mange kartlag som dels er der allerede, som er under utvikling, eller som vil komme litt lenger frem. Så jeg skal først bare snakke litt om alle, en del av disse ja-ene som allerede ligger der, og så noen av de nye kartlagene, og så noen som er under utvikling. Vi har jo de gamle, kjente og kjære, holdt på å si, geologiske kartene som også nå ligger på det økologiske grunnkartet. Vi har for eksempel løsmassetema, enten løsmassekart, marin grense, muligheter for marin leire. Ting som allerede er mye i bruk, og som er kjent for ganske mange. Tilsvarende har vi på berggrunn, i flere skala 1-50 000 med 60% dekning på Norge. 1-250 000 med 100% dekning. Og da kan vi også opplyse om at disse kartlagene er noe vesentlig forbedret i forhold til hva det var i fjor. Og det er et kontinuerlig arbeid som foregår. Utledet av de geologiske kartene så har vi også noe vi kaller for geologisk arv. Og det er rett og slett de deler av geologien som vi ønsker å fremheve som særlig viktig for å forstå prosessene som har skapt landskap og ressurser. I samarbeid med Miljødirektoratet så har vi også etablert en form for verdisettingssystem, slik at vi også kan bruke slike data inn, eller å kunne se mer på verdiene av det geologiske mangfoldet. Vi har per i dag en tjeneste som ligger der ute med faktaark og informasjon og slik. Det er ganske omfattende, men det er også under utvikling, slik at vi skal få inn det med verdier og knytte det opp til større hendelser og sånt i tiden som kommer. Så her er det bare å følge med og se hva som skjer i løpet av det neste året. Maringeologiske lag, som NGU har mye arbeid med i samarbeid med andre etater, slik som Kartverket og Havforskningsinstituttet. Der kan jeg bare gi et par glimt gjennom det som ligger der, for det tar alt for lang tid å gå gjennom alt. Men for eksempel marine landformer som ligger som et lag i grunnkartet. Vi har marine biotoper. Vi har bunnsedimenter, kornstørrelse for eksempel. Og vi har også et ganske ferskt tema som går på sannsynlige forekomster av korallrev.
hvor det også ligger en del maskinlæring og sånt inn i den, i det kartlaget der. Så marine og kystkart, de kommer i stadig større dekning og i stadig flere tema, så her er det også bare å følge med. Et nytt tema nå også, det vi kan kalle kalkinnhold i berggrunn, hvor vi, vi kjenner alle til at norsk natur er veldig mangfoldig i forhold til om det vokser mye der, eller det ikke vokser mye, om det er skrint eller frodig. Og et av de kartlagene som kan være nyttig for å lage prognoser i forhold til det, det er kalkinnhold i berggrunn. Så vi har utviklet fem klasser utifra NIN-systemet da, fra svært kalkfattig til svært kalkrik. Og det ligger ute som et nytt tema på i 250.000 skala. Og det som vil skje fremover er at vi skal også få det overført til 50.000 skala. Og så skal vi få etter hvert mer detaljering og forbedring av metoder og datasett. Slik at vi har versjon 1.0 nå, og så kan vi gå videre etter hvert så vi får bedre grunnlag. Her har vi et lysbilde som ser veldig vitenskapelig ut, og her er det litt sånn trykket sammen og litt overlapping og sånt også. Og det er for så vidt helt riktig, for vi driver med vitenskapelig arbeid nå for å se på metodeutvikling for tilgjengelig kalk i løsmasser og vann. Så det er også en ting som vi jobber med nå for å utvikle nye kartlag. I NIM så har du også noe vi så kalles for avviken, eller kjemisk avviken i berggrunn. Og det har vi også begynt å se på. Og foreløpig har vi lansert ett kartlag der. Og det går på høy magnesiumberggrunn, eller kan du si det vi kaller for ultramafiske bergarter, så veldig jern-magnesiumrike bergarter. Så det finnes nå på portalen. Det er svært høy på magnesium og jern, og de er ofte knyttet til spesielle naturtyper, slik som olivinskog og en del sånne veldig spesielle økosystemer. Så nå er det tilgjengelig. Så har vi kommende tema. Vi tenker på naturlig fosforinnhold, for eksempel. Det er noe som kan være et viktig tema, for vi har berggrunn i Norge som er veldig høy på fosfor. Det kan være sulfidinnhold, altså svovel og forbindelser, og hvordan det opptrer i berggrunnen, for det kan ha effekter på naturen, og for eksempel tungmetallinnhold. Så det er slike ting som vi jobber med for å prøve å utvikle nye kartlag. Grotter og karst er et tema som kommer. Og det har vi jobbet sammen med Artsdatabanken og andre fagmiljøer, blant annet Universitetet i Bergen og flere andre, hvor vi prøver å utvikle et kartlag som går på grotter i Norge. Til venstre så ser vi bare ett datasett da, med fordeling av grotter. Og så har vi ett datasett på fordeling av andre typer karstformer og slik da. Så vi samler nå inn det som er mulig av datasett. Vi har laget en datamodell, og vi skal lage system for innlegging og drift. Akkurat når vi får dette på plass, det er litt sånn usikkert. Men vi skal også ha en prosess på Miljødirektoratet i forhold til det med sensitive data og skjerming eller ikke skjerming og så videre. Men det er også noe som kommer. Vi kan for eksempel også utifra disse dataene både se på hvilke data som er knyttet til forskjellige grotter og karstfenomener, men også vi kan se på lage analyser om hvor er de lengste grottene og hvor er de dypeste og så videre. Landformer, det var også nevnt nå, her foregår det veldig mye spennende arbeid. Og som det nevnt i forrige foredrag, så har vi et arbeid på gang der. Vi ser på glasiale landformer, og vi ser på rødlistete landformer. Det var nevnt her, har du for eksempel dødisgrop i sortert materiale som en truet landform. Vi har jordpyramider som en truet landform. Og et annet eksempel er for eksempel fossile delta, som også er tidligere en truet landform. Og det som vi ønsker her er også eksempler på ravinedaler, som har vært, er blitt truet på grunn av at det er blitt nedbygget i stor tempo over lang tid. Men her jobber vi altså veldig aktivt med å utvikle nye datalag til det økologiske grunnkartet. Så vi synes dette er fryktelig spennende. Det er
en måte også på å gå sammen, jobbe helhetlig og få relevans til flere typer data som tilpasses til forskjellige formål. Så vi takker igjen for samarbeidet og ser veldig frem til fortsettelsen. Takk for oppmerksomheten. Da skal vi faktisk ha pause til klokken 20:30. Det blir cirka 10 minutter pause. Ja, 10 minutter pause til klokken 20:30. Og da kommer Arild Lindgaard tilbake og skal avslutte seansen. Takk.
Ja, da er vi klar til å begynne på igjen. Da kommer vi tilbake igjen, dere som har hatt pause. Så skal vi ta en liten runde til slutt og si litt om hvordan vi tenker det her arbeidet videre. For selv om vi markerer en milepæl i dag med at vi har en portal opp og gå med mye interessante kartlag, så er jo denne lanseringen egentlig ikke slutten for arbeidet med økologiske rundkart, men det er jo begynnelsen på fortsettelsen. Så det er mye spennende arbeid, som vi også har hørt de foregående presentørene fra Miljødirektoratet og NGU var inne på. Så det er jo ting vi ser veldig frem til. Så hva vil skje videre? Selvfølgelig, vi i Arsaldebanken skal jo også drifte denne portalen og en del tekniske elementer som vi er nødt til å ha på plass. Vi ønsker å få en god håndtering av tilbakemeldingen fra bruken. Det er jo først når portalen er lansert at mange vil komme med ideer og innspill. Øyvind var jo innom det litt tidligere at vi ønsker å få litt tilbakemelding på ting som dere synes har lyst til at skal være i portalen, eller funksjoner i portalen. Så det er jo ting som vi ønsker å få tilbakemelding på, det rent tekniske. Og så vil vi jobbe med håndtering av nye kartlag. Vi har jo bygd også en del verktøy på baksiden av portalen for å håndtere kartlagene fra mange brukere, og sånn at det blir vist på en brukervennlig måte. Og så vil det være, som med alle tekniske tjenester, så vil det være behov for løpende tekniske oppgraderinger. Så det vil jo være en viktig jobb for Arsaldebanken, å drifte det her så stabilt og godt som mulig fremover, så det blir en levende portal. Men det som folk flest er opptatt av, det er jo selvfølgelig hva som er inne i portalen, kartene. Og det er jo, som vi har fått presentert nå i dag, fra to aktører her, så er jo masse som skjer på utvikling av nye kartlag fra mange aktører. Og det er jo en veldig spennende utvikling. Så sånn sett så håper vi at portalen blir et utstillingsvindu for kartlag fra mange sektorer, mange relevante data. Og mye av det som ble presentert tidligere her, det finnes jo allerede i portalen, om de nye tingene vil komme så snart det er godt nok. Og så må vi få til denne videre samhandlingen med GeoNorge her, for at vi har litt felles sak da med GeoNorge og Kartverket for å få flere data tilgjengelig på riktig nivå. Det er viktig. Og mye av dette er faktisk også en del arbeid, for at dataen må først etableres og tilrettelegges hos dataeierne, og så skal det tilfredsstille kravene i GeoNorge, og så skal det også da være tilgjengelig i portalen. Så erfaringsmessig så er det her en del arbeid, men det er, for håper vi jo at det her blir mer stimulerende når vi har en god portal som det kan presentere dataen for mange. Så hvordan skal vi jobbe med data og nye kart? Vi har hørt om denne direktoratsgruppa, som både statsråden og mange har vært innom, som er en tverrsektorielt samarbeid, som gir mange muligheter. Hvis mange jobber liksom i litt i samme retning, så vil jo mye mer og bedre data bli tilgjengelig for flere. Det er jo absolutt noe som er veldig motiverende. Så direktoratsgruppa vil bli viktig i forhold til å jobbe og prioritere datasett fremover. Så vil jo vi også jobbe mot dataeiere og sektorer og faginstitusjoner som sitter med data og får mobilisert mer data fra flere kilder. Det er et stort potensial i det her. Og det er dataen som vi fokuserer på, eller kjenner å jobbe mot, da, det er jo da selvfølgelig kartleggingsdata, som Miljødirektoratet var mye inn på, som har store aktiviteter på det området. Skogsektoren jobber også med kartlegging av miljøverdier i skog. Og mye skjer i marine miljø. Og så er det selvfølgelig også mange datasett som er for så vidt etablert allerede, men de krever litt arbeid på sluttdelen, for de blir tilgjengelige på denne plattformen. Og det er også et stort potensial i forhold til å få mobilisert ut eksisterende datasett inn i dette. Og så er det jo mange av de nye typer dataene som oppstår. Modellering, fjernmåling, analyser, som også har sett mange
fine eksempler på i tidligere presentasjonene fra både Ingunn og Tom, som da etablerer helt nye datasett som er veldig interessant å se for eksempel kartlagte datasett sammen med. Så det er jo ikke enten eller, her er det både og hele veien. Så det er et stort potensial i det videre. Men så er det jo noen menn her da, som vi er nødt til å ha med oss inn i det her. At vi gjennom det her rigget med at dataen skal være tilgjengelig i kartkatalogen til GeoNorge, så ligger det noen krav. Og da er det en del formaliteter som man må strekke seg litt etter og jobbe litt med. Så de GeoNorge-kravene er da utgangspunktet med fokus da på dokumentasjon og tjenester. Det er ting som man må jobbe for å få komme opp på et minimumsnivå, sånn at dataen her blir godt tilgjengelig. Og det her er forstått ikke noe Arsenal-banken eller KLD har funnet på av seg selv. Her er noe som er en del av den nasjonale geodatastrategien og det arbeidet med at ting skal være mer tilgjengelig på mer ordnet format. Så det her har vi felles sak. Men så er det litt sånn at det her er mange forskjellige typer data, og vi ser jo at hvis man skal stille de strengeste kravene til alle data, så vil det ta veldig lang tid før data blir tilgjengelig. Så vi er nødt til å differensiere litt noe, sånn at det her blir gjennomførbart, og at vi får god framdrift og god tilgjengelighet av også de nye kartene som kommer. Så vi vil kalibrere her sånn at det er litt differensierte krav i forhold til de ulike kartdata-typene. Så litt om hva slags kart vi jobber med nå og fremover, i nær fremtid, så vil jeg si nærmeste året. Så er jo ambisjonene her at vi ønsker å ha fokus på en del konkrete datasett. En del av dem her er jo da meldt inn og diskutert i direktoratsgruppa, så det her er med det som utgangspunkt, sånn at det som vi har på blokka akkurat nå. Vi jobber med modellerte nasjonale kart for ravina og bekkekløfta. Det modellerte kart er jo da sannsynlighetskart som da viser hvor det kan finnes ravina i Norge. Det er ikke absolutt det kart, men det gir i hvert fall en slags sannsynlighetsindikasjon, så vi får en oversikt både av utbredelse og hvor det er mye av det. Og det kartet som er på bildet i presentasjonen her nå, det er egentlig det modellerte ravinekartet, så langt som det kommer nå, hvor vi ser da hvor det er størst utbredelse og mest tetthet av ravina i Norge, i et kjapt overblikk. Så det vil jo være veldig interessante data, som vil kunne være gode kunnskapsgrunnlag for å jobbe videre med ulike problemstillinger. Som vi hørte fra Tom og NGU, så jobber jo de med veldig mange interessante og relevante datasett som er i Kjømda, som vi samarbeider om for å få tilgjengeliggjort og klargjort og til å vises da i portalen. Så det er spennende. Ingunn fra Miljødirektoratet var jo også inne på mange interessante, altså nye data som er underveis fra dem. NIN-data, skogdata, som de har jobbet med forskjellige metoder for å skape, som er interessante data å få sett i sammenheng med andre. Og så har vi også et stort potensial for å få tilgjengeliggjort enda mer data fra marint. Mye data begynner å komme der allerede, men det er også områder hvor det skjer veldig mye i forhold til kartetablering og ny kunnskap. Så der også har vi et stort potensial å jobbe videre med. Så har vi også for landbrukssektoren jobbet også veldig mye med interessante og relevante data i denne sammenhengen. Blant annet de har kart på markfuktighet og en del andre datasett som vi vil få tilgjengeliggjort i portalen så snart det lar seg gjøre. Vi har noen slags administrative støttekart her som for så vidt høres litt kjedelig ut, men det er altså en del datasett som er definert ut fra mer forvaltningsmessige eller juridiske avgrensinger, eksempelvis verneområder etter naturmangfoldloven, og andre type kart som er interessant å se i sammenheng med naturmangfoldtema. Så jobber vi i Artsdatabanken også mye med artsdata. Vi har jo jobbet
masse med mobilisering over en 10-15 års periode, og få mobilisert mye data på arter, gjennom hvor vi da har tilgjengeliggjort nesten 35 millioner objekter per dato. Og vi jobber stadig med å fylle inn hull og øke volumet på det også, selv om det høres i utgangspunktet veldig mye ut. Men for eksempel så jobber vi nå, samarbeider vi med Polarinstituttet for å få tilgjengeliggjort enda mer data for arktiske arter. Så her jobbes det på mange fronter samtidig. Og så si litt på tampen her, altså, en ting er å få på plass nye og spennende kart. Bak kartene så ligger det også mye annet arbeid som er viktig at vi har fokus på og har litt trykk på. Vi må alle disse her kartsystemene, databasene som da forvalter de konkrete datasettene, der også må det skje en del utvikling, sånn at det her snakker enda bedre sammen med både portalen og andre kanaler. Vi må jobbe enda mer med standardisering av det her, sånn at flere data glir enklere. Vi må ha bedre tjenester av datasettene, sånn at det blir enklere for flere å bruke det til flere formål. Og så må vi også jobbe med det som er bak datasettene, det her med metodegrunnlag, det her med metodikken bak kartleggingen, og få det enda bedre. Det ble jo nevnt mye det her med natur i Norge som system. Det er å jobbe sammen med våre partnere i fagmiljøene, sånn at de også bidrar til denne felles kunnskapsløftet. Det er så viktig del av for Artsdatabanken å bidra på. Og alt dette skal også bidra til økt kompetanse over hele linja, fra dataetablering, kartlegging, til dataflyt og det mer tekniske i andre enden. Så dette er kompetanse på mange nivåer, som også Ingrid Lindstrøm var inne på. Så det målet og motivasjonen for å jobbe videre her nå, det er jo at vi skal få mer innhold i portalen, mer tilgjengelig data, men også bedre kvalitet på innholdet og få bedre kart totalt sett. Det var også MGU inn på, så det tror jeg er viktige motivasjonsfaktorer. Så helt til slutt, så har jo flere vært inne på det her med tilbakemeldinger, så jeg repeterer egentlig det, at i kartløsningen så finnes det da en knapp opp til høyre, hvor du får ned denne her menyen som er på bildet her, og der er en knapp som heter for tilbakemeldinger, så du kan gi tilbakemeldinger for noe som ikke fungerer, feilmeldinger, tekniske forbedringer, noe som handler om datasett, etc. Men det vi svarer på i forhold til vår rolle knyttet til denne type mer teknisk-faglige problemstillinger, hvis det er noe mer forvaltningspolitisk spørsmål som er på et annet plan, vil vi bare henvise til postmottaket hos Klima- og Miljødepartementet, som er egentlig de som er de overordnede her. Men kom gjerne med tilbakemeldinger. Det setter vi stor pris på. Vi ønsker jo at så mange som mulig skal bruke portalen her, at dette blir et verktøy som føles nyttig for mange og interessant for mange å bruke, som igjen kan gi oss tilbakemeldinger så vi kan videreutvikle det her. Så det var det budskapet hadde til slutt, så da er vel egentlig webinaren ferdig. Så lykke til, bruk portalen, gi oss tilbakemeldinger hvis vi skal ønske det. Lykke til.